Nei, men hella folkens, og velkommen tilbake til denne episoden av Futionen, nærmere bestemt episode nummer 19. Og dere vet hva som skjer i neste episode. Hvis dere får til 1250 likes, så kommer det da en livestream på episode nummer 20. Til dere som er nye, hei og velkommen forresten, gjerne abonner hvis du er ny. Hver tiende, hver tjuende, hver tredjefte, hver førtiende, hver liksom videre derfra, er en livestream. Og hvis dere får til det like-targetet der, noe jeg tror dere har fått det, fordi dere har fått til 2000 likes på både på andre hella pack-åpning og forrige episode av Futionen. Altså, what is happening to the world, people? Så i dag så skal vi spille litt mer divisjoner. Vi er da i divisjon 3, hadde en litt røklete start. Et tap og en seier. Hvis vi får 3 seier i den her, så er vi bekreftet væren i den divisjonen her. Men det er ikke det vi skal gå for. Vi skal gå for opprykk til divisjon 2, vi. Dette er da fremdeles laget, men greia er at om vi får opprykket til divisjon 2, så har jeg veldig store planer om hva vi faktisk skal gjøre. Da blir det interessante saker, for å si det sånn. Så da, folkens, går vi inn i denne episodens første kamp, og vi har da et fullt Bundesliga-lag. Litt uortodox, men det er jo ikke så uortodox da, i og med at vi har Aubameyang på topp. Altså, du skal ned, Aubameyang, du skal ned. Chicken Midras, you're going to be my Midras. God, det ga så ufattelig mye mening, men vi kjører på. Og så gjør vi sånn, sender den opp til Breitveite. Breitveite til Eriksen. Eriksen går igjennom, Eriksen fortsetter. Eriksen driter seg ut i fløtekamel. Jeg sier ha det til mammaen min. Nei! Nå skulle mamma på en liten tur, og da må jeg si ha til min kjære mamma, og da kan ikke jeg sitte foran den skjermen her og spille, og da må jeg slippe i mål. Jeg kjører faktisk på med et tidlig bytte her nå. Vi tar Helland innpå, bare sånn for å sjekke om han faktisk kan gjøre forskjell. Og nå da, Brighty, jeg ser du går igjennom, Brighty, nå da, den her er veldig viktig. Altså, Eriksen, du har én liten pasning som du skal sende, og den er så dritdårlig. Joshua, nå er vi på vei gjennom her. Joshua, delger den i nærmeste. Ja da, Joshua, den er viktig. Men det var vi right back in i. Denne gangen driter han seg ut mot Pisscheck, og denne gangen han bare hamrer den inn i nærmest. Oi, den posisjonen der på Mike Jensen er han ikke ukjent for. Et touch, og så der de vi til. Et touch, bang! Der da! Nei, King, hva gjør du? Der da, Polly, det her kan du avgjøre! Paul André Helland! Altså, hva er det der for noe? Tett i til Paul André Helland på Nino går den igjennom. Han snurrer innover. Bra vending av han. Innover igjen. Vi lurer i trill rundt. Innover igjen. Og hva skjer nå? Kom igjen, Paul! Paul André Helland! Helten Paul André Helland! Han bomma i stad, men søren ikke denne gangen. Hold kjeft, moped, du kjører så sykt fort. Se på det der. Altså, han tar 3 sånne der barbaspins, og bare hamrer den i nærmeste. Åh, 2-2, ok, greit. Utifra forutsetningene, så er jeg faktisk ganske fornøyd med det der. Så 4 poeng. Vi har da hatt alt mulig. Vi har hatt seier, tap og uavgjort. Forhåpentligvis kan vi gjøre alt det her om til seire fra og med nå. Og dere trodde vel jeg hadde glemt det? Nei, sorry, altså, jeg glemte det faktisk den første kampen. Men vi drar opp grunnloven der, har vi alt. Dere kan reglene. Team of the season kort og gullinforms og sånt, så det kommer senere i de øvrige divisjonene. Inntil videre blar vi over til kickersamlingen, og nå, mine kjære gutter og gutter, skal vi få en Simon Kjær. Det er viktig at vi får han. Han har da et team of the season kort som jeg har veldig lyst på i de øvrige divisjonene. Og det er veldig viktig at vi får han i en kickerspakke, for hvis ikke, så kan vi ikke bruke han. Første spilleren vi da får er Eber Banega, en ganske god spiller. Juan Moutinho er nestemann, og så har vi Lars Bender av noen skandinaver her, maybe. Vi har Hakan Çalhanoğlu, nok en Leverkusen spiller, enda en Leverkusen spiller i Bernt Leno. Altså, på 3 kort så fikk vi altså alle de 3 til å fullføre Bayern Leverkusen. Vi går videre til den aller siste, og det er da enda en Monaco-spiller i Jeremy Tolalan. Her, kjipe saker, ingen Simon Kjær i den pakken altså. Andre kan kampen for dagen, der møter vi på oi, det her er interessant. Vi møter da på et Porto og Benfica-lag, litt sporting også, det er da fra den portugisiske ligaen. Veldig interessante spillevalg, og det her ser jeg frem til. Nå er det på tide å reise skuta og bare gønne på fremover, for vi har Joshua King, og han skal gå igjennom med en gang. Han skal bare gå innover og videre og miste ballen. Det var akkurat det som var i planen min. Her kommer Breitveite tar og vrir av mannen lett som en plett og delger den inn. Kom, og du må treffe. Og nå er vi på vei gjennom. Nå, Sisto, nå er det så lite du kan gjøre for faktisk bomme her nå. Nå går vi innover. Nå sitter han, sier jeg! Der går vi igjennom igjen, og der... Altså, han keeperen her, det er Spoderman. Nå da, Eriksen tar en liten pen vending rundt her. Sender igjennom Sisto! Der sitter han! Bra gutt! Det var på tide, sier. Etter å ha brent x antall sjanser, er det Eriksen som sender en nylig stikker igjennom til Sisto, som denne gangen treffer nettmaskene. Nei! Åh, det der gikk alt for fort. Altså, Kasper, du skal redde noen baller også. Eriksen! Ohohohoi! Den tror jeg... Jeg trodde ikke jeg skulle gå i det. Altså, Eriksen, du er en gud. Jeg sitter her bare og tenker, hvorfor ikke prøve? Han har veldig bra finesseskudd, så jeg bare fyrte han fra god distanse, og den køler pet inn. Tettmeister! Casillas, du er litt shaky da. Ok, Ankersen sender igjennom. Ingen andre Breitveite. Nå er det masse rom her. Vi tar en liten snur innover. Fantastisk, Ankersen. Debutgålen hans. Nei, da, vi bare tullet. Åh, kom an da. Jeg nekter å slippe inn nå. Nå tar vi ultra-defensiv. Nei, og atter nei,
du skal ikke gå igjennom og skal... Åh! Greasy Nug Unit, aldri om du skal score på den corneren her. Da ender jeg livet mitt. Nei, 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 nei! Nei! Hvordan i svarte? Åhåhåhå! Nå er jeg faktisk direkte pist. Hvordan i alle helgens makter er det der mulig? Også på den måten. Fytt i svarte! Åh! Hvordan kan det kamp som det der enn i 2-2, hæ? Jeg hadde 18 skudd og 10 på mål, han hadde 3 skudd på mål! Åh, den serien her går på nervene, altså de skandinaverne her, de gjør ikke en dritt! Ja, folkens, jeg må på skolen nå, klokka er 11.53, jeg skal være på skolen klokka 12.00, så da må jeg stikke nå. Jeg kommer tilbake til siste kampen om 3, 2, 1. Det tok mye lengre tid enn jeg trodde. Jeg trodde jeg skulle på skolen liksom en time eller noe, men jeg endte med å være der i 4 timer. Hurra, hurra, jeg elsker livet. Saken ble ikke noe bedre at sist du er skadet heller. Ok, Helland gjorde et veldig godt inntrykk, så han startet på høyre kanten nå. Forhåpentligvis kan vi plukke opp nye poenger, eller ja, egentlig en 3 poenger da, for det er dritt det er for uavgjort. Laget vi møter opp mot, det er følgende, og yes, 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 et fullt fransk lag, det ser bra ut, en team of the season, en inform Gignac, muligens second eller third, er litt usikker, men det er et solidt lag som vi må passe på. Her kommer Paul igjennom, kan han sikre en plass i startelveren konstant? Nei, det kan han ikke, eller muligens, vi tar finesseskudd, nei da, det funker heller ikke, kan vi få ballen igjen, det gjør vi. Helland, nå der dere ut her i motsatt side, nei da. Ok, Breitveite, den er god fra Eriksen, vi setter fart, et langt touch, der er Breitveite, nå er det goal, nå er det goal. Kan du være så snill score? Eriksen da, kan du få til nå her en liten tunnel, eller ikke, vi går innover igjen uten tvil, fortsetter, en liten snurr fra Eriksen, der det gir til, der da, keeper, kan ikke du gå og legge deg? Ok, der legger vi død, kompis, fantastisk, det der er en god demping, legger den til Pauli, Pauli videre der, Eriksen han går igjennom en liten tunnel, og så der det gir til, kom han da. Ok, her har vi en lite bra angrep, Mike Jensen kan sende den ut til Helland, Helland går innover, bra Helland, Helland, helten igjen, Helland, helten, kom igjen da, keeper! Kliniskheten har vært veldig lav, så vi putter Helland inn, Breitveite ut, og Helland han går dermed ut for Ibra. Han er på tide at Ibra gjør comeback her. Åh, det her kan være it. Kom igjen da, vi legger inn den på skallen til Ibra. Ibra! Er du morsom? Nå er jeg faktisk så forbanna. Jeg har aldri vært så forbanna før. Åh, nå er jeg... Jeg dirrer så sinne er jeg. Nei, fytt i rakkeren. Dette går rett og slett ikke. Det går rett og slett ikke. Nå da, Breitveite. Kjør da. Du har faktisk pace. Kom an. Vi må bare dribler i. Kom igjen. Breitveite. Din idiot. Ja, din legende. Åh, takk Gud for at vi fikk et mål. Det der er så rått at vi klarer ikke... Vi klarer ikke å score på en førsteberøring. Vi må alltid ha et ekstra touch. Åh, der var kampen over. Breitveite redder oss på slutten der. Men herregud, 3 uavgjort av 3 mulig. Slik ser det ut. Ubeseiret denne episoden her. Men 3 uavgjort. Altså, vi kan ikke holde de her oppe. Vi holder faktisk med 3 poeng på 4 av de. Så vi må egentlig bare kjøre på. Hvis vi vinner resten, så vinner vi også ligatittelen. Men den tror jeg er litt lang å se etter. Åh, for en ødelagt episode. Jeg er helt ødelagt innvendig. 3 uavgjort er helt utrolig. Så ja, jeg håper dere har likt episoden i hvert fall. Det har vært underholdende på en eller annen måte. Jeg skal nå ha en dugnad. Jeg skal flippe burger og sånn. Så jeg ser egentlig ikke frem til det. Men allikevel, det blir bra. Mitt navn er Randulle. Ditt navn er Legende. Og vi snakkes. Adios.